Det var tur med han Torbjörn. Kjent deg, Ole Jonny, du er en kanonmann. Og tre. Ja, veldig fart på den. Det er bevegelsen, det betyr bare at det er luftig bevegelse. Åh, det er folk. Det er bra. Bare kikk bortover kanten hvis du synes det blir veldig hardt. Det er et lite kick det her når vi nå beveger oss i. Hører du den pipingen? Ja, nå stikk. Ja. Når vi svinger så blir jeg og ser at vi skal lene oss over sånn til høyre. Nå filmer vi litt. Du kan snu deg og si hei til fotografen. Du er fantastisk flink. Og jeg er trygg. Ja, det håper jeg. Det gikk helt fint den her starten. Jeg flyr for første gang i mitt liv. Ja. Eller du flyger og jeg ser på. Ja, men du skal få flyge etter en stund du også. Oi, opp og flyg. Herlig. Juhu! Juhu! Yeah. Det er for å få opptippet. Ja, fantastisk. Men nå tapper vi noen høydemeter. Nå har vi tapt noen høydemeter. Fly forbi vannet igjen. Det er hentet opp litt høyde. Hvor mange høydemeter har du nå? Det er 398, ja. Ikke det vi så oppe. Ja. Så vi er over 300 enda. Tror du det er nede på vannet her, så ligger det... Herlig! Woho! Det er ikke kaldt? Nei. Det går greit. Jeg har fått bra. Ja, du har jo bra for det. Jeg løftet deg godt, så vi prøver å stimulere inn. Legg det over, du har ikke det. Ja, nå steg du. Ja. Det er bra å ligge i dette området. Det er litt sånn, men jo mer løft man får, jo mer variert blir det både opp og ned, så det kjennes litt i magen. Og bare se ifra hvis du synes det er mye. Jeg kjenner at det er litt trivelig. Visst da, når det er løft. Jeg synes jo, men jeg synes egentlig det var litt artig, for da kjente jeg at det virket sånn som du sa. Ja, så er det jo bra. Ja, da er jeg vikeplekk når jeg kommer tilbake. Da skal jeg på innsida, for du ser han svinger alltid ut av. Når du ser noen av vi møter, så skal han på innsida med. Ja, så det er ikke mange som heter. Ja, nå svinger han mye for å komme til høyre. Jo, så er det, nå må du prøve å styre opp der og hente den. Opp der og hente den. Styr litt til høyre. Trekk du ned den til høyre. Ja, så den vil jo samtidig over. Nå kjører man. Wow! Hey! Bravo. Nå skrur du nesten termik. Da lager jeg i hvert fall lyd der. Ja, og så slipper du opp igjen med den fritt svengen. Der ja, så retter vi opp. Fløg du i løft, kjenner du det? Høyre. Nå vil vi kjøre tørre over da. Ja, vi slipper. Ja. Det er ingen fare, det er ingen fare. Ja, nå har du fløget. Oi, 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 oi. Kjente et sånt løftområde her. Nei, å, så opp igjen. Thank you.
Ja, det är bra. Det var väldigt intressant. Jag har tolkat det där. Det är sant att du tar emot det här. Okej. Du kan det. Och vi spränger idag. Du är det första som du vill spränga. Du har hängt av det. Ja, jag sa det. Men jag ska nog spränga också. Lite grönt. Jag har lite mer plats. Så jag likar det här. Lite mer. Kjempebra! Det var fint, han står da! Det var en veldig perfekt landing! Glimrende! Ja. Fantastisk! Hva skal jeg gjøre nå? Du skal bare stå i ro! Det var glimrende! Joho! Det er bra! Fantastisk! Nå hukker jeg det løs! En gang til! Jeg må ta... Så her vet du, det var jo superflott!